den norske regjering er kvinner, og i spissen står vår statsminister Gro Harlem Brundtland. Hun skal nå forflytte seg frem til år 2000 for å kaste et historisk tilbakeblikk. Og som vi skjønner, det er jo ikke alltid det solskinn, så dette er jo bare en koreografert liten illustrasjon til det vi nå skal høre. Hun har fått hjelp til å fokusere blikket av den norske journalist og satiriker Else Michelet. Norge statsminister, Norge bæminister, forsætisråd herre Norges, Gro Harlem Brundtland. For 20 000 år siden satt menneskene i huler og hamret bilder av firbeinte urdyr i fjellveggen. Med trommer og dans tilba de ånder. Kvinner fødte barn, og ingen visste hva det kom av. Vi kan smile av det nå. Men deres puls var ett med jordas puls. Og våren kom med svarttrost og grønn skog. Med kor... kvinner, og i spissen står en koreografert liten illustrasjon til det vi nå skal høre. Hun har fått hjelp til å fokusere blikket av den norske journalist og satiriker Else Michelet. Norge statsminister, Norge bæminister, forsætisråd herre Norges, Gro Harlem Brundtland. For 20 000 år siden satt menneskene i huler og hamret bilder av firbeinte urdyr. Vår statsminister Gro Harlem Brundtland. Hun skal nå forflytte seg frem til år 2000 for å kaste et historisk tilbakeblikk. Og som vi skjønner, det er jo ikke alltid det solskinn, så dette er jo bare...